Trenger du læremidler og inspirasjon til din undervisning i naturfag? Vi i Fredriksen Scientific kjenner både fagene og produktene. Vi legger vekt på bruken av våre produkter, slik at du kan skape inspirerende læringsopplevelser for dine elever. Ta med deg undervisningen ut av klasserommet. Flere av våre produkter kan med fordel brukes utendørs. Prøv ut fornybar energi i skolegården. Bruk en solcelle til å skaffe strøm til lyspæren. Du kan også bruke vinden som energikilde, eller rennende vann. Beskyttelse av biologisk mangfold er blant FNs bærekraftsmål, og derfor viktig å arbeide med. Bruk insektsugeren til å samle insekter og bestemmelsesduken til å finne ut hvilken gruppe de tilhører. Ved å ta elevene ut av de vante omgivelsene, kan man oppnå å få mer inspirerte og engasjerte elever, og en mer levende undervisning. Besøk vår hjemmeside eller kontakt oss om du ønsker tips om flere eksperimenter og mer inspirasjon.